Ja, her er botten og her sitter Lekker Nølsinker. Jeg har lykket å spørre til. Hva det er? Nå er det klart at vi har holdt overstående. Ja. Ja. Begynner kvalt. Begynner kvalt, frutter kvalt. Hva er ferdig ditt? Hva kan skje? Ute etter. Ja. Her er noe ferdig til. Jeg tror vi møter med et stå. Hva er det? Kamattene, han hadde alltid sett om støvlen her, va? Og kamattene? Ja. Ja, jeg tykker organiske. Så vi får ut, ikke ut å ete, men jo, vi får ut å ete og hukke opp noe sånt. Og er det tid, tror jeg? Nei, vi er fem. Nei, jeg fem. Men det slipper ikke på pask, det er bare kåler. Over, ja. Så jeg må bare hånda med hele kajen. Ja. Gå så ferdig, annars hun hadde ikke noe åstående. Jo, det er bare vi. Ikke så tilfølgende som er. Og tosser vi for alt som man kjenner. Ja. Ja, ja. Vant at de gjester? Mølge anker kjemmer. Nei. Og ikke anker åvante av. Ja, nettopp. Alt er åvante, ja, som hender. Ja, men jeg finner ikke at de kan gå åstående. Ja, takk, mye. Jo, takk.